Hei, og i denne videoen skal vi prøve på mer kills. Og vi går topsy, som dere mest sannsynlig har sett. Ok, ja, jeg rakk ikke frem til det tårnet der. Ja, det var planen min egentlig, men det ble ikke noe av det. Og for å begynne landet i dette huset. Ok, jeg ser en du der nede. Som er bare som går og dreper en gang, så han er dumme. Han fortjener ikke leve for det, han har AIDS. Her, det fikser bare før, sånn. Nå har jeg spilt litt for litt siden. Og da gikk det bare to slag på ødelegge en vegg. Jeg vil ha kills. Men jeg vil bli mer av mats. Tenk hvor det ville vært. Tenk han bulefight uten Mats, hva er det for noe? Hvor er folk? Der ja. Gar! Hvor skal jeg nå da? Skal vi få snakke. Det der da. Jeg er ikke skyld. Hvorfor har jeg forsvant på skrivene? Jeg vet ikke hva jeg gjør. Fogler og ødelegger, herrelig! Hvor folk er vi her? Vet du hva? Bjørn som har bjørn sin ånden. Han stjeler som en drittkill mitt, du er. Vet du hva han er? Han er slem. What? Enda du, hvor mange folk er det her? Nå gidder jeg ikke mer. Run. Kødder du? Please. Jeg vet ikke hva jeg sier, Hide. Ok. Hvorfor var det der da? Det var litt for mange til at jeg kan takle en dritt. Der. Jeg var litt stille for det, jeg tror jeg hørte noe. Men sikkert ikke. Mange til vår plutselig. Først var det jeg måtte en til. Så kommer det en dude og stjal det drittkillet mitt. Så kommer det enda en dude. Og så kan jeg ta bilen da. Nei, du, det der er ikke nemlig, du skal ha det, altså, du er død. Jeg kan ikke drepe han når man bygger og sånne der. Han har trashet det gamet, han har trash. Det er ikke gøy om man får noen loops. Han har sett det. Hodet mitt er mye større enn ditt hodet, da. Oi. Han prøver å trap. Stai! Bang. Jeg hater det her. Oh,
Det der? Det var skummelt. Ok, det er en dude der et sted. Ok. Faen, jeg må få noen som fortsetter dere andre sett meg. Hytta en god del. Ok, vi går for stjelkels. Ok, det er veldig, veldig slem. Der er det! Men jeg elsker det. Åh, det er diggen da. Traps er bæsj. Traps er mitt fiende. Bare alt sammen er trash med de der dumme... De der dumme trapsene. Jeg dør alltid av de. Det er liksom... De angriper meg. Åh, nei, nei. De skal ikke matche sikkert meg, ja. Miste damage. Jeg vet ikke om jeg burde gjort det der engang. Se nå der, det er så feige å bare gå av bakover. Åh, det er bare... Jeg måtte hente ut til. Ok, jeg får vi tak på den dubben her. Åh, hva jeg gjør. Victory Royale, ok. Victory! Yay! Ok, det er veldig lett på dubben. Jeg bryr meg ikke om inn. Jeg har ikke noe gjerne vinn der. Kanskje jeg vil rage-quitte meg sammen med det. Ja vel, det var en runde, la oss ta den til. Ja, og nå er vi tilbake. I lobbyen så jeg det var en god player. Eller, jeg har jo akkurat den samme da, men liksom... Det var andre folk, siden andre folk suger egentlig, så... Men er det hoppet han ut med en gang? Jeg tror jeg vil gå veldig øl. Veldig fort på han. Eller ikke. Nei, jeg var en du... To dudes og andre her. Det er himla shit. Minst fire liksom det lander. Sånn tactical rifle. Åh, den. Vent, fighter de? Nei! Nei! Ja da! Yes! Altså, stille og prøve å få det. Jeg har ikke noen sniper, da. Det er ikke så himla mye lute enn byen der. Vent, æsj, jeg lå ikke det. Nå skal jeg lukke litt før. Bare bruker matcha. Orker ikke å ha match. Det er bra. Hva som gjør det? Jeg ser en dude. Og så sikk, aimer du inn for en sånn der. Aimer du inn? Ok, du, jeg må få accuracy. Ok, jeg må drepe han. Åh, shit. Han er der opegene. Ta! Hva fåglene var det der? Ja. Jeg bare begynner å lure. Han har to. Nå ene går heller for sniper. Jeg må bruke gunnen mens jeg er i gamen, liksom. Gitt, du! Vet du hva det var? Jeg fikk hjerteinfarkt! Og hvis du ikke har sett den der videoen om 5 tips om Island Royale, gå og sjekk den ut. Det er veldig nyttig. Ja, for nybegynnere, vil jeg si i hvert fall. Det er de tipene, jeg bruker de triksene der hele tiden. Ok. Så nå, hvor er folk? Ok, jeg vet ikke hvordan jeg ikke så det. Lunt. Kødder du, er det flere folk her?
Skjønner du hvorfor jeg liker deg under det? Hører dine flere folk, det er ikke gøy! Kanskje jeg er pro, det vet hvem jeg er, men jeg bryr meg ikke. Ok, det er gøy hvis jeg greier å drepe dere, det er gøy. Hva kommer hvis jeg greier å drepe dere, men hvis dere vet at dere er gode? De gode får ikke lov til å komme. De skal ha full skyld på i hvert fall. Så nå er jeg klar. Nå er jeg klar, liksom. Men ja, plutselig kommer han her, duden. Å, det er du der. Vi bygger nå. Du, please. Hæ? Han er så stygg i trynet!